Hei, det Sankthansaften, og der sitter du foran TV-en. Men det bra. I kveld skal vi ha en skikkelig sjåvinistisk festivaloversikt. Artisten du skal møte spiller enten på norske festivaler, eller så skal du få møte norske band som spiller som er med på utenlandske festivaler. Det tross alt nærmere 100 festivaler som går av stabelen i vår del av verden i sommer. Senere i sendingen så skal du få møte Elvis Costello, Blur og kanskje Norges modigste mann, Taffen. Årets største norske festivalbegivenhet kan jeg vel trygt kalle Kvartfestivalen for, som går av stabelen i midten av juli i Kristian der i sør. Og der kan du få høre 50 band i så forskjellige sjangerer som jazz, pop, folk, country, hardcore, house, you name it. Men du, Taffen, du må vel kanskje være Norges modigaste mann som arrangerer en sånn stor festival i Kristiansand, midt i fellesferien. Ja, byen, kan du si, det er jo sommerbyen nummer én, da, så det er jo fullt av folk der. Og hvis du har Norges beste musikalske program, så skulle det ikke være noe problem. Da blir det fullt av folk. Men du arrangerer et så stort gigantprosjekt alene omtrent. Altså, ikke alene, men er du kanskje litt gal? Nei, du kan se hvis programmet er godt nok, og du har ressursene bak, så går det fint. Og vi har jo mellom 300 og 500 frivillige. Og det er en 10 musikkorganisasjoner pluss kommunen som står bak, så det går greit. Regner det ikke alltid i fellesferien da? Av og til, men Kristiansand er jo den byen som har mest soldøgn i året. Og så har vi et stort konserttelt som garanterer at det er fint og tørt for alle.